drama, så jeg blir tøff med frakk. Velkommen til Dunder, ditt favorittprogram på den lisensfinansierte kanalen NRK 1. Det Stinn Brakke her, publikum. Lag litt lyd! Ja! Dette det beste ever, det beste publikum ever. Bli med på festen, for Donkey Boy skal spille, publikum! Ja, dette veldig bra. Det god stemning. Fra noe gammelt skal vi over til noe ganske så nytt. Dette fem karer fra Drammen. Kato, Thomas, Alex, Kent og Peter. Tilsammen de Donkey Boy. Her en fantastisk låt som heter Broke My Eyes. Da det waka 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 konkurranse her I Dunder og på telefonen. Sindre, du med meg? Hallo. Hei, Sindre. Hei. Du, nå det sånn at vi skal være I fly igjen da. Som du ser så vi klare her, og jeg har fått på meg den flotte flyvertinuniformen. Hva synes du? Nydelig. Nydelig. Mm, takk, takk. Har du flytt mye, du, Sindre? Hæ? Har du flytt mye? Ja, litt. Ja, så du vet hva som foregår før man tar av, liksom. Da det sånne instruksjoner, og flyvertinen står I midtgangen og gir en del sånne sikkerhetsgreier. Ja. Ja. Så det det vi skal gjøre nå da. Nå skal jeg være den som viser, og så du den som prater. Ok. Ok, så når jeg begynner å vise ting da, så må du være den som forteller hva det som foregår her. Ja. Du klar?
Yes. Da begynner vi. I og med at vi ikke har, jeg har ikke sånn løst sikkerhetsbeltet, da, så kan vi begynne. Dette er sikkerhetsbeltet. Det er viktig at du tar sikkerhetsbeltet og fester godt på. Sånn, ja. Og? Og så under setet så ligger det redningsvesta. Så dere må ta på over hovedet. Og så får dere nærmere instruksjoner om hva dere må gjøre. Og fløyte er viktig å bruke. Og oksygen. Og så må dere ta oksygenmasker på. Først unger, og så dere selv. Veldig bra, veldig bra. Og passe på at han sitter godt. Og så? Og så må dere ha setene oppe og... Rette de opp. Og så, på, så har vi mat. Og så går damer med mat rundt om, så dere kan få kjøpe og... Ja. Kaffeteket? Oi, nei, der sørte jeg. Det var beklag... Det var fryktelig leit, altså. Vi er snart... Ufta, beklager på vei. Ja. Sånn! Sindre? Ja? Det var, gikk litt gærent på slutten her. Beklager det, det var min feil. Men publikum, synes dere Sindre var flink på konkurransen? Veldig bra. Hvordan er det med guttearbeidene? Dere føler dere trygge? Ja, de føler seg trygge. Alle er veldig fornøyde her. Det betyr at du har vunnet en bunke med premier som Benjamin skal vise deg. Du har vunnet MP3-spiller, en bunke med CD-er og selvfølgelig dunder T-skjorte. Har du fått? Det høres bra ut. Det høres bra ut. Det kommer hjem i posten til deg. Og i tillegg så er det sånn at du kan få velge en musikkvideo. Vil du ha te eller kaffe? Eller te eller kaffe? Kaffe? Kom etterpå. Hvilken musikkvideo var det du vil se? Toxic. Toxic, det er veldig bra. Da kommer den hjem i studiet. Takk for at du... Nå begynner du! Nei, å nei! Vi kommer til å styrte!